Gud forlater deg aldri. Det fikk jeg når jeg gikk tur i dag. Og da gikk jeg på en vei som Gud og jeg har, som jeg pleier å si. Hei, Bromle, ville du være med? Og det er så fantastisk, fordi at når jeg går der, så får jeg åpenbaringer og sånn. Det er fordi at jeg liker å gå tur, og da bruker Gud den turen. Jeg fikk Jesaja 43,2. Når du går gjennom vann, er jeg med deg, og gjennom elver skal det ikke overskylle deg. Når du går gjennom ild, skal den ikke svies, og luen skal ikke brenne deg. Og det er så fantastisk at uansett om man går gjennom ild, uansett hva man går gjennom, så er Gud der. Og jeg synes det er så fantastisk, fordi det er på en måte, man er aldri alene, og hvis man tror, så er Gud med. Noen ganger kan det være ordentlig mørkt i livet, og det kan føles som Gud ikke finnes, og hvor er han på en måte? Og sånn har jeg også hatt det. Men det er først i ettertid jeg ser hvor at han har vært der, og hvor mye han egentlig har hjulpet meg. Og jeg tror mange tenker sånn at Gud finnes ikke, men plutselig så ser de at Gud finnes. Og plutselig så ser de hvor stor Gud vi har da. Fordi at Gud er stor, og han bryr seg om akkurat deg og meg. Og Gud forlater deg aldri. Og samme som den bortkomne sønnen, den er veldig fin, den kan jeg ta neste gang. Men da er det en far og en sønn, og sønnen han tar også leve livet på en måte, og få penger og sånn, penger fra arv. Og så på forskudd, og så kommer gutten tilbake da, fordi at han har rotet bort alle pengene sine. Så kommer han tilbake for å være tjener for faren sin. Men faren kommer med åpne armer og sier, nå må vi lage fest fordi du har kommet hjem igjen. Og det er litt sånn Gud er, at han er en far som har åpne armer. Og vi kan komme til han når som helst, når vi vil. Og det synes jeg er så fantastisk. Stopp. Gud forlater deg ikke i motbakke. Og uansett om du går på steiner eller ikke, så er Gud der. Og når jeg sier oppbakke, så mener jeg motgang. Noen sier nedoverbakke også, siden det er da det går nedover, på en måte. Men uansett. Så Gud elsker deg, og Gud vil gjerne ta og være med deg. Og uansett hvordan det er, om det regner eller stormer, så er Gud der. Og hvis du ikke vil ta valget nå, så kan du ta det senere også. Om å følge Gud. Så jeg anbefaler virkelig den veien, men jeg skjønner hvis du ikke vil det. Og så skal jeg ta en bønn. Kjære Gud, takk for den du er. Takk for at du elsker oss og at du ga ditt liv for oss. Takk for at du renset oss, og bare la oss få oppleve deg enda mer i Jesu navn. Amen. Gud er god altså. Går du gjennom vann, og så begynner det å regne. Uansett, i flammer også, så er Gud med. Og Gud skinner, og Gud lyser i mørket.